Det vi skal gjøre da, det er å prøve å få denne billa til å hoppe tilbake på et vis hver gang den kommer bort i en rød strek. Og hvis du ser i oppgaven, så står det noe om en kommando som heter berører fargen, som er en sånn blå kommando. Hvis skriptet som starter med når flagg klikkes, det skal se sånn ut etter at du har lagt inn de kommandoene de vil ha her. Så du går tilbake til scratch, og så som hvis du ser her, så ser du at den første av de kommandoene er for alltid. Den er sånn gul. Litt. Går jeg på styring, så finner jeg for alltid her. Den skal stå rett ut. Skal vi se hva neste var. Hvis berører fargen, og så er den rød fargen her. Hvis den er her. Du må ikke ta den her hvis ellers. Du må ta den øverst. Hvis. Og den blå berører fargen har vi her. Og det er jo ikke den fiolette fargen her. Hvis du trykker på fargen inni her, så får du opp en hand. Den handa kan på en måte føle hvilken farge som er under pekefingeren her. Så hvis jeg går bort og så går opp på en rød strek, så ser du at når jeg er på det blå her, så blir det blått inni der, når jeg er på GO. Så jeg går opp på den røde streken her. Og så trykker jeg. Da ser du at han ble borte, og pila kom tilbake, og den røde fargen står inne der. Så hvis, det vil si den billa som heter utforsker, berører fargen rød, så skal det skje som skal stå inni her. Og da er det her. Vend 180 grader, så snu deg 180 grader. Gå hastighetssteg, altså gå så mange steg, og så vend 180 grader igjen. Det som vil skje da, det er at billa snur seg helt rundt når den kommer bort i veggen, så går den tilbake like langt som da den var på vei mot veggen, og så snur den seg tilbake mot veggen igjen. Det ble fryktelig mye å si det på en gang, men du vil se det skje når vi har gjort det. Først var det at han skulle snu seg 180 grader. Hvilken vei? Med klokka. Som den øverste her. Vend 180 grader. Skriv det inn der. Så skal han gå. Ikke 10 steg, men man skal gå hastighetssteg. Hastighet, husk at den var inne i data her. Hastighet. Steg, og så skal han gjøre akkurat det samme. Vend 180 grader, og den er inne i mørket på bevegelse. Vend. Så det var, hvis du sjekker med her bak, så ser du at det er det. Det vi skulle. Sånn. Så vi kan prøve hva som skjer nå. Du ser at han bare står og hakker der, og nå plutselig så går han feil veien, og hva det er for noe alt her. Det gikk veldig godt. Vi prøver å flytte han inn igjen, og sette han der. Når jeg kom bort til den veien, så spretter han tilbake. Snur han, så går han nedover, kom bort i den veien, så spretter han tilbake selv. Så prøver jeg å gå nedover, og der spretter han også tilbake. Snur jeg bort dit, og han spretter tilbake. Så det funker. Men jeg synes jo den billa var litt for stor her, så jeg skal ta oss og krympe den litt. Og krympeverktøyet har du her oppe. Her har du en som gjør ting eller figurer større, og her har du også en som gjør figurer mindre, altså krympe. Så jeg skal krympe den lilla litt. Sånn. Så skal jeg sette den der borte på starten. Og så skal jeg prøve å starte. Nei, dit kan du ikke gå. Og så
Ja da, det her ser helt fint ut. Så litt mer om det der med krymp og forstørre verktøy. Sånn. Hvis du trykker på gjør større nå, og så opp på den, sånn, så kan du trykke flere ganger på bildet. Men hvis det der forstørrelsesgreiene forsvinner, så må du trykke en gang til der oppe. Sammen med forminsk. Sånn, sånn. Der vil han noe sånt. Start opp og sjekk. Nei, der kan du ikke gå bildet for. Her ser det. Ja, det ser helt